Hei og hjertelig velkommen til dere hjemme. Her er vi, her er du, her er jeg. Ja. Og vi skal da sitte og prate om det som skjer nå til fredag. Og hva er det nå for Sofie? Jo, hei hei. Og nå til fredag så blir det MTV på loftet. Og de som kommer halv åtte, de kan være med på et fet hoppesort som skal være fra halv åtte til åtte. Så det er veldig lurt å komme halv åtte for å være med i dette kule hoppeslottet. Og klokka åtte så begynner jo da selve møtet. Og da skal det være de 150 første som kommer. De får lodd, og da er de med i en trekning på to gavekort på Hånesgrillen og en loftet t-skjorte. Så det kommer bli veldig kult for de 150 første som kommer. Og på møtet så skal det bli låtsang av Ole Gåre sitt band med familie og venner. Så det kan jeg jo ikke gå glipp av. Og så skal det være et fantastisk møte med vår kule ungdomspastor Colin. Og det blir helt bra, for han er kjempegod til å tale. Så det er jo møtet for kvelden da. Det er ikke derfor vi har kommet her, det er for å se på MTV Academy Award Springstyle. Yeah! Det er blant annet for gjensyn med bakhåndsgutta, vi får Benjamin Aavitsland tilbake, vi får noen sanger redd med meg, Sofie. Ja, vi får besøk av en vi kanskje vil se på Norske Talenter, og vi får en ny gruppe som har startet som heter Jesus Loves Country, og de er helt rå etter de skal være på kjære, så de er liksom heltene på kjære, så det blir helt rått. Så får vi besøk av et annet band som heter The Anti-Heroes, og de er helt rå de også, så jeg tror bare det blir en helt rå kveld. Det blir vel også noen filmer av folk som har filmet seg selv, og de som har lyst til å vise kirka? Ja, litt sånn komedie, og ja, jeg tror kanskje det kan bli veldig vittig det. Men dere som vil komme her, det er veldig viktig at alle kommer, for dette her blir veldig rått. Og hvis dere som kommer, hvis dere tar og deler arrangementet på Facebook, så er det med i trekningen av et gavekort på Hånesgrillen. Hånesgrillen! Så vi må bare si at vi snakkes på fredag på MTV på loftet. Det blir fantastisk. Ja, misjonskirka klokka åtte. Det kan vi ikke gå glipp av. Vel møtt.